Hallo, hallo, det er Nordic Zoo, og velkommen tilbake til Subnautica. Nå skjer det ting her. Nå skal vi bygge rakett der oppe. Og legg merke til, se hvor rent alt er. Jeg har fjernet alle de teite waypointer som jeg hadde på skjermen. Det var jo et stort kaos. Så nå er det borte vekk. Av en eller annen grunn så ser jeg fortsatt markøren for podden på venstre sida. Jeg aner ikke hvorfor den følger etter meg sånn, men litt irriterende er det. Jeg har samlet ressurser som jeg trenger for å begynne på Neptune, hvor vi skal liksom bygge den kranen og sånn nå. Jeg har også lagt stillsuit. Så, som det står, reclaims moisture from the body and provides clean, drinkable water. Nice. Så da får vi vann, rett og slett. Jeg har fått noen tips. Når det gjelder strømmen her inne. Det var noen som mente det at det å bruke lantern fruit, som liksom tar såpass stor plass i inventory, det var en dårlig idé når det kom til strømmen. Jeg aner ikke om dette her stemmer, men saken er at det er bare plass til 4 stykker av deg. Og den personen mente det var bedre å bruke ei og ei ruta, altså bruke noe som var mindre, for da kan det være flere av de inni, hvis nok. Så jeg har lyst til å prøve ut det. Jeg synes det hørtes ut som noe vi absolutt bør gjøre litt grann research på. Så det jeg har gjort, jeg har vært nede og samlet litt grann gelsack, og jeg tenkte jeg skulle prøve ut og se om det vil fungere. Og dyrke det og bruke det inni den maskinen. Det jeg trenger er 2 titanium, det har jeg faktisk på meg, for jeg skal lage en sånn exterior growbed, og så skal vi dyrke det ut forbi. Jeg har en exterior growbed allerede oppe med den basen der oppe, men den bruker jeg ikke lenger, så jeg har lyst til å gjøre det her en eller annen plass. Jeg vet ikke om jeg skal ha den growbedden på selve basen, eller om jeg skal ha den liksom litt på siden her. Jeg tror faktisk jeg vil ha det her borte. Eller må det være på basen? Det må kanskje være på... Neida! Det ser ut som jeg kan ha den for eksempel der. Men skulle få den en ganske bra plass. Hvor kan jeg ha grow beds? For jeg tenker det hadde vært kult å ha hatt litt flere. Nå kommer jeg på noe her. Det jeg kan gjøre er jo å lage et fundament. Da trenger jeg 2 ledd. Det vet jeg ikke om jeg har. Jeg må sjekke om jeg har det. For hvis jeg har det, så kan vi jo bare lage oss en fin plass som vi kan drive med litt sånn undervannsdyrking. Det var ikke her jeg skulle. Jeg skulle her, jeg. Jeg er litt trøtt. Jeg har faktisk spilt inn... Oi, ja, det var masse ledd. Jeg har spilt inn 12 episoder i dag, folkens. 12 episoder har jeg suttet og spilt inn. Jeg har bare hatt et par små matpauser innimellom. Så nå er jeg ganske trøtt. Så hvis jeg babler litt og sier litt feil og sånn nå, så vet dere hvorfor. Det er bare det at jeg er veldig, veldig trøtt. Men ja, jeg har spilt inn 12 episoder fra en ny serie som er på vei. Jeg håper dere vil like den serien. Og sorry, men jeg vil ikke si hva mer. Nå begynner det. Jeg vil ikke si noe mer om det. Jeg vil ikke røpe hva serien det er helt ennå. Og det kan jo være at det tar en stund før den serien kommer ut, på grunn av at jeg skal spille hele serien inn før jeg det her tatt legger det ut. Der fikk jeg vann, faktisk. Skal jeg ha det på denne siden, eller... Jeg tror jeg vil ha det på denne siden, for her er det plass ut via den veien. Så vi bygger det her. Cirka slik. Brukte jeg nå... Ja, nå brukte jeg titanium, så nå må jeg faktisk hente titanium. Det ser ut som om jeg kan ha 3 den veien, og 2 den veien, så... Da setter vi denne hjørnet her da, cirka der. Sånn. Og da skal jeg kunne ta gelsack. Hvorfor tok jeg ikke det med meg da? Vet du hva, noen ganger altså. Hvis jeg nå henter gelsack her. Jeg har 2 av deg, og så vil jeg også teste om det går an å plante blood oil. Jeg har ikke peilen på om det er mulig, men det jeg oppdaget var det at det er faktisk noen planter nede i dypet der borte som gror blood oil, så da tenkte jeg, ok, kanskje jeg også kan gro de. Så vi skal prøve det. Gelsack fungerer i hvert fall, og blood oil fungerer også. Så kult! Da får vi dyrke det jo. Oi! Åja, de er så store allerede, de, ja. Men... Nei, dette kan jo ikke stemme. For det... Sprer de seg, eller... Ok, jeg skal teste noe.
Gelsack Spores. Aha! Nice! Se her, vet du! Ok, så nå vokser de, og da kan jeg bruke det som strøm. Fantastisk! 2% allerede! Hvordan vil dette her fungere? Åh, jeg synes det er så kult dette her. Jeg skulle ønske jeg kunne bygge en base oppå her, faktisk. Er det mulig? Nei. Åh, det hadde vært så kult hvis jeg kunne lagt en liten base oppå her. Det hadde vært skikkelig stilig, faktisk. Ok. Constructing. Nice. Men hvor lang tid tar dette her da, liksom? Ja, det ser ikke ut som det tar så veldig lang tid. Å, så kult. Så det blir høyden på raketten. Oi. Nice. Dette her er jo helt... Dette her er jo helt nytt. Altså, dette er helt nytt for meg. Det er en ny del av spillet som jeg aldri har sett. Der var han ferdig, tror jeg. Ja, de flyr tilbake. Nice! Og så kan jeg gå opp her også. Hvorfor kan jeg gå opp her? Oh my god! Dette her er jo helt episk kult! Wow! Så... Å, så kult! Så her skal jeg kunne gå inn i raketten og sånn senere, og vet du hva? Det spillet her! Det blir bare bedre og bedre. Jeg vet ikke, jeg har sagt det mange ganger, men det er helt sant. Det spillet her, det blir bare bedre og bedre. Jo lengre du kommer i det spillet her, jo bedre blir spillet. Fantastisk! Åh, jeg digger de utviklerne her. Og det beste av alt er det at det kommer en expansion til Subnautica, hvor vi skal til en annen plass på planeten, og jeg gleder meg så sykt til det, for det handler om is og snø og sånne ting. Så det blir veldig stilig å drive svømme under isen og sånn. Ok, hvordan bygger jeg resten nå da? Blir det innpå her det da liksom? Ja, Neptune Boosters. Vi trenger plastil ingot, som betyr at vi trenger... Åh, nå glemte jeg hvordan jeg lagde det. Jeg må bare sjekke kjapt her. Jeg kommer til å trenge en del her nå. Jeg trenger 10 titanium og 2 lithium. Jeg trenger nickel ore. Det har jeg, tror jeg. Jeg trenger mer aerogel, så det er bra at jeg faktisk dyrker gel sacks nå. Men jeg trenger mer rubies, og rubies har ikke jeg så mye av, faktisk. Det har ikke jeg så mye av. Også Advanced Wiring Kit. Det krever en wiring kit som er silver ore, og ok. Så det er masse ingredienser og sånn her, så jeg skal ikke fokusere på det nå i opptak, for det er litt sånn kjedelig å se på. Jeg skal heller samle alle de ingrediensene til neste gang. Men dette her ser jo helt fantastisk ut. Det jeg tenker vi kan gjøre da, i stedet for å bygge videre på denne her, det er å faktisk kjøre ned til walk-on vår. Skal vi se, jeg må bare bekrefte at jeg har med meg den. Ja, jeg har Prawn Suit Depth Module. Jeg er så nysgjerrig på hvor dypt jeg kan komme med Walker når jeg installerer den. Og jeg vil teste det ut. Der er noen som har sagt det at jeg bør ikke være for rask med denne raketten nå. Noen sier det at du må være litt rask, du må kjappe litt på så du blir ferdig med spillet, så det skal jeg absolutt gjøre. Men det er noen som sier det liksom at du må ikke være for rask med raketten og sånne ting, på grunn av at du må deaktivere forsvaret, og det skal visst nok være noe helt nede i dypet vi skal finne, og litt sånne ting. Det skal visst nok være noen portaler eller noe sånt der nede. Så jeg har litt ting og tang å finne ut av ennå i det spillet her, som jeg ikke har anelse om hvordan fungerer. Hva er det for noe? Har jeg sett sånn før? Kanskje jeg skal sitte en sånn... Ok, greit. Jeg aner ikke hva det der er. Jeg har sikkert sittet før, det er bare det at jeg har ikke lagt merke til dem. Han lyste seg ekstremt, det var derfor jeg la merke til ham. Interessant. Walker. Ok, jeg begynner å nærme meg her nå. Mens jeg er her nede, så kan jeg jo for så vidt finne litt rubies og sånn, for det vet jeg der er her. Jeg har jo faktisk en scanner der nede, så jeg kunne jo faktisk scanne litt, hvis jeg vil det, for å finne det litt lettere. Men se nå, hvis vi går inn her, Access Upgrades.
Vi hadde 1700 meter på han tidligere. Uh-oh, jeg slapp han på bakken. Kom her. Åh, jeg har mistet en upgrade på den måten tidligere. Ikke gjør den feilen igjen. Ikke høyreklikk. Jeg synes det er litt irriterende at noen inventory høyreklikker du i, og andre gjør du ikke det. Det er litt sånn... Vent. Hæ? 1700? Var det ikke 1700 da? Welcome aboard, Captain. Eller var det 1300? Nå er jeg veldig forvirret. Er det jeg som bare er trøtt og glømsk akkurat nå? Mark 2? 1700? Det var kanskje 1300 han var på tidligere. Men uansett, 1700 meter, hallo. Det er jo fantastisk det da. Jeg skal ikke klage på det liksom. Vi tar oss en tur ned i... Han er aldri lang nok, denne grapple-greiene. Jeg når aldri. Skal vi se. Vi stikker inn over her. Jeg må prøve å finne noen rubies. Så kan jeg begynne å gjøre klart til rakettprosjektet vårt i neste episode. For jeg vil prøve å bygge en del til i neste episode. Og så vil jeg ta meg en tur langt ned i dypet. Jeg er også nødt til å gjøre litt research og finne ut... hvor det var jeg trengte å bruke sånne purple artifacts og sånn. For jeg har jo funnet ut at det kan jeg lage. Så jeg må lage noen av dem, og så åpne de dørene sånn som jeg har funnet. For jeg vet vi fant hvertfall en dør som krevte purple artifact. Jeg husker ikke hvor det var nå, så om du har lyst til å hjelpe meg i kommentarene, så er du hjertelig velkommen til det. Hvis du har fulgt med på serien. Åh, jeg ser en ruby. Åh, to ruby. Nice. De vil jeg ha. Joink. Og joink. Jeg tror jeg har noen rubies bak i her også. Nei, jeg har ikke. Jeg bare tuller. Det har vi i hvert fall to, men vi trenger mye mer enn det. Nå husker jeg faktisk ikke hvor mange vi trenger, men vi samler en del. Når først jeg er her nå, så bare samler vi en del. Er det mulig kanskje å finne ruby deposits? Eller er det litt mye å be om? Det er kanskje litt mye å be om det. Kan jo være at det er det jeg kommer til å finne langt, langt ned i dypet nå. At det er faktisk sånne type deposits der nede. Altså diamanter og sånne ting. For vi fant jo det her kyanite. Og det er jo en form for krystall, sånn som jeg forstod det. Jeg er på vei til basen min nå, plutselig. Det var egentlig ikke det jeg skulle, men jeg mener på at jeg har sett noen rubies her nede også. Så kanskje det er bare en god idé å gå ned her. Og jeg kan også sjekke inni basen om det kanskje er noen rubies. Se her, her er det rubies. Jeg ser 2T. 3T! Aha! Jeg tar meg litt grann skade, men det går fint. Ingen problem. Oi, her var det mange. Det var det jeg sa det. Det var en grunn hvorfor jeg gikk her til, ser du. Det var planlagt. Kom igjen. Sånn. Der er det en. Hallo, her kryr det jo av rubies. Der er det en. Hei, vent litt. Er det sånn at det rubies på en måte holder seg der det er varmt? Jeg snakker om dem som om de er levende. Nei, det ser ikke sånn ut. Men vet du hva? Nå har jeg en del rubies. Og jeg skal også ta og sjekke inn i basen om jeg kanskje har noe liggende her. Hvis jeg har det, så er jo... Oi, så hakker det litt. Hvis jeg har det, så er jo det supert. Ingenting der. Ingenting der. Ingenting der. Da står jo empty. Er du helt dust? Ok, vi trengte jo, hva var det? Der, nickel ore. Vi trenger jo nickel ore. Og det tror jeg faktisk ikke jeg har. Jeg tror ikke jeg har noe nickel ore. Så det jeg faktisk skal gjøre er å scanne etter det her, for det skal være det her nede. En eller annen plass. Der, nickel ore. Så vi bare begynner å scanne litt etter deg, og så stikker vi tilbake til Walker. Hvordan er det forresten med... skanneren. Hvis jeg... Ja, ok. Da fikk jeg svaret mitt. Jeg skulle til å spørre, er det sånn at han også finner deposits? Eller finner han bare enkelte nickel ores? Men han finner hvis det er deposits også. Så supert. Jeg kommer faktisk til å gå for å lage denne booster-raketten nå i denne episoden. For jeg er så nysgjerrig. Jeg er så nysgjerrig på hvordan det ser ut og sånn. Så jeg setter i gang og gjør det. Jeg trenger en del ressurser, men jeg skal kluppe vekk det meste. Jeg trenger for eksempel kopper, silver tror jeg har, som sagt, men hvis jeg ikke har det, så må jeg prøve å finne det. Så jeg må henge her litt, for jeg kommer ikke helt opp. Skulle ønske at den boosteren var litt kraftigere, for jeg kommer aldri 100% opp her, og det er litt plagsomt. Sånn. Ok. Jeg tror det skal være noen kopper her nede i en eller annen plass. Jeg mener på at jeg har gått forbi noe flere ganger.
Jeg har ikke plass bak i ryggsekken på walkeren, tydeligvis, så jeg får bare ta det i sekken. Jeg trodde det var et monster, men det var titanium. Det skremte meg. Er det kopper? Ikke brøl sånn. Gå vekk! Han har aldri angrepet meg før. Det var litt skummelt det. Det var kjempeskummelt. Jeg vil ut herfra nå. Please, er det kopper? Silver. Jeg vil ikke ha silver, jeg vil ha kopper. Hvor er det kopper? Ok, det var ekkelt. Det var skikkelig ekkelt. Det er kopper. Det er silver. Kopper? Hallo? Nei! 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 Ok. I found ya! Hva er den lyden? Hva er det med en rar lyd? Hvor ble den kopperen av da? Der, en... Det er den lyden! Gud, hva du skremte meg! Du kan ikke gjøre sånn! Er du helt gal, du? Jeg har fortsatt frysninger nedover ryggen. Han skremte meg skikkelig. Wow! Han var ikke stor, men han var skremmende. Han var veldig skremmende. Hvem er romlinger? Hvorfor er det så ekstrem romling, plutselig? Ok, jeg vet ikke hva som foregår nå, men nå er det et eller annet mystisk som foregår her. Jeg vil ut herfra. Nå begynte jeg å få litt panikk. Nå begynte jeg faktisk å få litt panikk her. Jeg sitter her i et helt mørkt rom. Det er ikke lys ute. Jeg ser kun skjermen og har masse ekle lyder rundt meg. Og monster som prøver å følge etter meg, og det er litt sånn skummelt. Ja, jeg vet, starvation imminent. Jeg skal prøve mitt beste på å overleve her. Ok, nå fikk vi reclaimed water, men vi har ikke plass i sekken. Vi har veldig, veldig mye her nå. Det ble en stor fangst dette her. Det var ikke dette jeg skulle. Jeg skulle bare teste dubben på walker, og så plutselig fikk vi masse ressurser. Nei, du skal ikke inn i her. Vi skal faktisk ta denne ned for å hente walkeren, for walkeren kommer ikke så langt opp. Jeg vet ikke. Jeg lurer på om det er bare jeg som er mega trøtt i dag, men jeg føler jeg har hentet mye mer ressurser enn hva jeg egentlig trenger. For eksempel, hvorfor i alle dager har jeg hentet kopper? Hva var det jeg skulle med kopper? Jo, det var på grunn av at jeg ble lurt av advanced wiring kitet. For jeg trengte computerchip for å gjøre det. Og da trengte jeg gull og sånn tull. Så jeg har rotet skikkelig. Da, endelig, så har jeg alt jeg trenger. Nå kan vi endelig bygge videre på raketten. Dette blir det siste jeg gjør i denne episoden her. For nå skulle jeg skulle egentlig spille inn en episode på ca. 15-20 minutter. Nå har jeg suttet her og spilt inn i 1 time og 10 minutter. Og nå må jeg gi meg. Jeg har som sagt spilt inn 12 episoder fra en annen serie i dag. Så nå begynner jeg å bli meget trøtt. Skal vi se. Hvis jeg nå trykker her. Wow! Og det er bare booster-delen. Hallo! Jeg trodde han skulle være nede i hering, men han er jo enda større enn hva jeg trodde. Wow! For en rakett! Dette her er helt sinnssykt. Se på dette her! Fantastisk! Helt fantastisk! Ikke si jeg må fylle denne her opp med en form for bensin og sånn nå. For det kommer til å ta lang tid. Jeg ser for meg dere store tanker ombord denne her. Det neste er Neptune Fuel Reserve. Iron Power Cell. Hvordan i alle dager lager jeg en Iron Power Cell? Jeg tror ikke jeg har sittet her engang. Iron Power Cell. Hvordan lager jeg det da? Det er mulig jeg mangler noe. Det er mulig det er et eller annet jeg ikke har fått utforske enda. Det skal jo bli interessant. Det skal bli veldig interessant. Uansett, jeg tror jeg avslutter her, folkens. Se her, vi har fått gjort litt.
Dette her ser jo helt episk ut. Åh, fantastisk. Trykk like, bare for den er så veldig, veldig stor. Så trykk like for det, og det at jeg har spilt inn 13 episoder nå i dag. Så tusen, tusen hjertelig takk for en like. Hvis du har lyst til å abonnere, så er det helt gratis. Sett utrolig stor pris på det, da er du med og støtter meg og sånne ting. Så tusen, tusen hjertelig. Vi ses. Ta-ta.